Men fra det tidspunktet til at du tenker at ok, jeg ønsker å bli en utrolig god trener, det noe som bare vokser hele tiden, eller fikk du det kicket med en gang når du faktisk var trener og hadde de første øktene dine, at du kjente på at det her er riktig, jeg ønsker å være på det her om plassen i livet? Nei, det gjorde jeg ikke, for at når jeg var trener der i sportsklubben 09, så var det egentlig bare sånn hobbygreie ved siden av for å hjelpe de yngre for å prøve å gjøre det beste ut av det. Og så senere fikk jeg jo stillinger som etter cirka et år jeg var trener og gjort noen resultater med den klubben, så fikk jeg tilbud om å bli ungdom- og juniorlandslagstrener. Og da, når jeg kom inn i det, så begynte jeg å se liksom, ok, det her mener jeg ikke bra nok. Det her er faktisk ikke bra nok. Det her er grunnen for at jeg ikke tok medalje. Det er for at systemet ikke bra nok. Så da bestemte jeg meg det at jeg skal endre hele systemet i norsk bryting og kulturen og tankegangen i norsk bryting. Og jeg skal gjøre det såpass bra at de nødt å ansette meg. Så når jeg startet med ungdom og junior med landslaget, så allerede så bestemte jeg meg det at jeg skulle ta over hele sjappa. Hva var det vanskeligste da når du setter det målet? For det er jo mye sånn, jeg regner med, nå antar jeg bare at i bryting så er det jo et relativt lite miljø i Norge. Så vil si at hvis en person over deg i en struktur ikke er enig med retningen din, så kan det bli en tung reise også. Så det er jo masse faktorer som skal spille på lag her. Hva vil du si har vært de viktigste milepælene for å få et system du mener har gode sjanser på å produsere brytere i verdensklasse? Ja, det er klart det startet jo da å strukturere opp ungdom og junior da. Og fikk et bedre system der vi konkurrerte og hadde samlinger oftere, og begynte å jobbe med teknikk, og ikke minst internasjonale teknikker som du kan vinne kamper på internasjonalt. Og også den hva du krever av utøverne når vi er ute og konkurrerer, det ikke ok å tape. Altså, jeg forventer at du skal vinne, men hvis du taper og du gir 100%, så det ok. Før så har det liksom vært sånn at, ja, det går greit, du tappte, det er helt ok. Det mener ikke jeg. Jeg mener det at det ok å tape hvis jeg har gitt 100%, men har du ikke gitt 100%, så blir jeg sur og forbannet. For jeg bruker også tid på det her for at du skal bli god, og da forventer jeg at du skal gi 100%. Men det er klart, det meste forandret seg jo da når jeg satte inn til Bryteforbundet, at vi er nødt til å gjøre som østeuropæerne gjør. Vi er nødt til å lage en sentralisering der vi ikke trener i klubben, der alle de beste i Norge flytter til Oslo for å trene i lag. Så det er jo klart det, når du 2018 oktober startet vi det her da, og det er klart det, når du ringer rundt til klubben og sier at du skal ha deres beste utøvere ut fra klubben for å flytte til Oslo, for at du skal ha ansvaret, og de mister alle ansvaret for å gjøre dem til bedre brytere, så er det klart du blir ganske upopulær i de klubben der du tar de beste brytere før. Men jeg husker jeg ringte 12 utøvere, alle 12 utøvere kom, men det var 12 klubber som var dritforbannet på. Så det er jo klart det har vært vanskelig også, og det er fortsatt folk i Norge som ikke er enige i den sentraliseringsmodellen som jeg kjører. Så det er fortsatt mange som er kritiske til det, selv om vi produserer resultater som er ekstremt bra. Hvor tidlig, hvis vi ser på bare alder da, hvor tidlig føler du at du må ha de til Oslo? Altså det systemet som vi har da, er jo da når de er ferdige med gymnasiet da, så skal de flytte til, i den sommerferieperioden da, så skal de flytte til Oslo og satse bryting 100%. Jeg skulle ønske at vi hadde et system i Norge som startet allerede når de startet på gymnasiet. Så det er jo neste steg. Du må huske sånn som i Russland, så er de jo allerede inne i skolen og har bryting og sjekker dem ut når de er 5-6 år gamle, om bryting passer for dem. Allerede da kommer de inn på bryteinternat og sånne ting da. I Iran så har de jo systemer så de blir plukket ut tidlig, og det er det de gjør. De bryter og trener hele tiden og er innesperret på sånne olympiske senter eller treningssenter de har da, for å bli best i verden.